Yes. Da er vi i kveldssolveien på Skjervøy, skal gå til Stussnes. Vi starter opp bakken fra snuplassen. Turen starter med 50 meter stigning. Faktisk ganske bratt terreng, røft terreng. Gjørmete. Så ta det rolig, pent opp igjen her. Og når vi er omtrent på det høyeste på denne turen, så får vi utsikt over Skjervøy. Tror jeg kanskje hurtigruta på tur ut. Vi runder det høyeste punktet, vi ser Kvænangstindene i bakgrunnen, og begynner å gå ned mot selve Stussnes. Etter å klungle oss gjennom en masse myr, så man blir våt på føtten. Og i knausa, og klart ned i skog, så begynner vi nok å nærme oss Stussnes nå. Og der er postkassa på Stussnes. På andre siden av bukta så er det litt vanskelig å finne merker videre. Men går vi bort til klippekanten her, så finner vi røde piler. Rød pil i steinen. Finner vi ikke så mye merker, altså jo, rett ned for deg pappa nå. Ja. Så ser jeg en pil i steinen, en svak rød pil, som peker opp til deg der. Ja. Så veien går her, det er bare vanskelig å se. Her følger vi stien rett opp. Da fant vi en hule i alle fall, om ikke annet. Da har vi kommet til Moloen og fant det skiltet her. Vi har merket den veien, men ikke det letteste siden å finne. Da har vi ca. 500 meter igjen opp til bilen.